I love travel by my car, and the road is not so far. Very long, but must go too. It's my life, I tell you true. When I came to Poland, I saw my car was stolen. It was my favorite truck. I said, fucking kurwa match! En av de her gruppeshotsa per person. Da kjører vi. Da kjører vi. Og så en do som bare er tilgjengelig for oss. Hva? Og en do som bare er tilgjengelig for oss. For vi kommer til å kaste den. Approximately 10 hours later. Ja, det er sikkert gøy, nesten gratis. Hva ser du til å spise igjen da? Nei, nå er det opp. Nå er det opp. Bare få vann ut med sånne kaffe. Burger! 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 Penger og damer og horer. Jeg har fått så stort. Vi kjøper en. Kjøper en kortstokk med polske horer på. Og så fordeler vi de på en skala fra 1-6 etter hvor pene de er. Så må du drikke som faen, kaste en terning. Så må du pule en av damene fra det tallet du kastet, ikke sant? Så får du en med de styggeste, så må du pule en stygg kjæring. Og hvis du ikke vil, så må fire av gutta holde deg ned. En må runke deg, og en må tre kjæringer på deg. Så er det ferdig, liksom. Så er det gjort. Skjønner du? Hvis du ikke vil, så må du det. Åh, oh, sorry. Ja, men det hadde vært sykt lettest da. Ja, det hadde vært... Approved? Jævlig. Jeg gikk jo der nede, tror jeg. Ikke mer enn 60 måneder. Jeg har bare skrudd den av ordet. Du kunne fått deg for det. Ja. Sikkert bok. Ja.
shit! Hva sa han også? Gratis drikke. Der? Hvordan er formen, boys? Ja, ikke! Jeg har vært 100 fulle søker. Jeg orker ikke å fikk. Vi stikker på senteret, og så innom... Vi stikker på spar, så... Nei, vi stikker å kjøre go-kart, kan vi ikke drikke. Var det sånn da? Vi stikker på senteret først, og så innom Lumi. Men jeg var sånn, hvor kan Tom spør? Jeg stikker det bestiller 100 shots. Det var Lumi, det var jævlig dårlig. Det var jævlig dårlig, altså. Det var jævlig dårlig. Nei, shotte vi. Fy faen, ja, men altså... Det var dårlig, så shotte vi. Du høres ut som at du ikke klarer deg så jævla bra, ass. Jeg vet ikke, ass. Tankene mine gjør meg kvalm. Jeg hadde øverste. En gasset meg. Vet du det? Hva Alex som begynner der, da? Fy faen, salg. Nå glasset meg på kjøkkenet. Glass. Det er i kjøkken. Hva faen var det videosnappen du sendte? At du kastet ølboks utenfor? Nei, jeg vet ikke. Utenfor fuckings vinduet. Jeg har null melding, så du skriver bare sånn, hva faen? Og så kaster du en ølboks utenfor. Det var jævla magisk øyeblikk, skal jeg si. Fy faen. Da. Jævla knekk i hånden, da. Fy faen, hvor lange pepper var, altså. Han er? Fuckings klovn. Hva er det du mobber meg for nå? Jeg fuckings sier deg, ei. Fann, jeg glemte jakka mi og veska mi på klubben hans. Altså. Kan du dra og hente deg? Så hun kjøpte en sånn jævla skuter til meg. Ja. Så måtte jeg skutere gjennom Gdansk. Møkka full, men faen ikke se tre meter foran meg en gang. Tilbake til klubben. Ja. Du dro en jævla jakka. Ja. Lars tok en skuter. Der er vodkaflaska vår, klokken. Der er den. Skal vi minuttstillhet? Yes. Du tar så kjedelig av Lars. Fornøyd for det vi? Fikk du sett noe mip-mip i går? Fikk en kommentar. Fifth amendment. Amendment, right. Du og Bjørn så du noe mip-mip i går? Nei, vi så egentlig ingenting. Det var så dårlig. Det var skuffende. Begge stedene var liksom, de hadde på seg klær. Hvordan er det å være simp? Polish like, yes, I simp. Polish nice. De skal snekre hus, ikke være med deg på lekepark hele natten? I don't know how to snekre, I only paint, yes. Jævla idiot. Let the earth shine.
Er du klar til å kjenne på... Ja, det blir spennende. Vi får se. Jeg tenker, men vi bruker litt tid på å tegne det opp også, gjør du ikke det? Først, liksom. Vi har jo deg, printer og blåpapir. Ja, ja, men... Ja, da. Sånt, ja. Snakkes ikke dansk. Polen out.